Kjæresten min gjør alltid narr av meg når jeg bruker den hatten her. Fordi han mener at det ser ut som jeg skal på safari. Skal du på safari? Ja, etter nye gutter, hvis ikke du holder kjeften din. Men hallo! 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 Yes! Men hallo mine venner, noen ganger så bruker jeg så veldig lang tid på å starte en video. De fleste videoene pleier jeg å filme over en time, og dere ser jo at videoene er sånn 15-20 minutter og sånn. Det er ganske ofte at jeg blir sittende sånn her, og bare ikke sier ting, og bare tenker og soner ut, og ja. Det er liksom bare sånn jeg er. Det har vært veldig gøy å lage en hel video av at jeg soner ut. Enkelte dager så kjenner man mye mer på ADHD enn andre dager. Så i dag er en veldig sånn, jeg vil ikke si at det er en sånn hyperaktivitetsdag, men i dag så er jeg mer sånn fjern fra virkeligheten. Jeg sto ved siden av en sånn elsparkesykkel ute og skulle kjøre fra kjæresten min og hit i stad. Og så skulle jeg låse opp denne elsparkesykkelen, men så ble jeg stående på Instagram. Og bare bladde igjen, altså. Og en dag er det en litt sånn dag, hvor jeg ikke er så flink til å forklare ting, eller komme med ting. Ja, altså, jeg klarer ikke å konsentrere meg om hva jeg skal si. Veldig mange mennesker har på en måte en setning i hodet, og så sier de den, og så kommer den flytende. Men sånn er det veldig sjeldent for meg. Jeg bare prater, og så prøver jeg å komme på ordene i det jeg snakker, og så blir det litt sånn humpete-dumpete. Så vi får se hvordan videoen her går! Den første her er det faktisk en venninne av meg som har skrevet, som er veldig gøy. Da jeg tok med meg en jente hjem fra byen og angret, pakka meg inn som en sandwich hele natta for å vise at jeg ikke var interessert, selv om hun prøvde. Dagen etter sto jeg tidlig opp, kledde på meg kjole og sminket meg, og da hun våkna var jeg litt i stresshumør og lata som jeg hadde glemt en familiebursdag. Hun kom seg fort av gårde og til bussen. Jeg lata som jeg skulle ta T-banen andre retningen. Dro inn på en bunnpris og spionerte til hun hadde gått på bussen. Jeg kjøpte meg noe digg og dro hjem igjen i senga. Alene. Jeg tror det er ganske mange som har vært på byen og bare, han eller hun var pen. Er på vei hjem, og så er det sånn, faen, jeg har ikke noe lyst til likevel. Ok, vi fulgte hverandre på Insta og hadde en del felles interesser. Vi møttes tilfeldigvis på en fest og begynte å snakke litt. Så ble jeg med han hjem. Han introduserte meg til moren sin med en gang uten å forberede meg og gikk inn på rommet etterpå. Dagen etterpå sov han lenge. Jeg skulle ut og gå på do. Så møtte jeg på mammaen hans i gangen med to store sugemerker på halsen. Hun spurte om jeg ville spise frokost med hun, og jeg turte ikke si nei, så måtte sitte der og finne på unnskyldninger fordi hun trodde vi var sammen, så jeg måtte late som at dette ikke var et one-night-stand. Husker jeg svarte hun her og skrev ha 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 ha, fordi fy faen, så flaut. Var vel ung, 15 år, og han var 25. Var på grilling hos familien hans, og så sa mamma at vi kunne gå inn og se på film. Så vi gjorde det da. Men så spurte han om jeg ville sove der, og jeg tenkte, ja ja, klokka var jo over 3. Og så sier jeg, nei, sover egentlig bare i pysjbukse, så da gikk han og hentet det. Og så hadde vi sex litt etterpå. Det som var mest kleint var at faren hans kom inn på rommet klokka 5 for å vekke han fordi han skulle på jobb. Så ser han meg helt forskrekket og sier, bare sov videre du. Så når begge hadde dratt, så snek jeg meg ut og hjem. Og jeg var naboen, så mye kleine møter etter det. Det er veldig gøy, men jeg forstår ikke hvordan foreldrene til han aksepterer at en 15-åring sover over en gutt på 25. Han er 25 og bor hjemme enda. Dreit på meg selv. Å Gud. Han prøvde å ta penisen i rumpa mi uten å si fra når jeg sto i dogget. Jeg skvatt og fløy i veggen. Å, herregud. Altså gutta, om dere skal ta noen i rumpa, det må begge parter være enige om. Si ifra. Fordi hvis du får en overraskende penis i rumpa, så gjør det veldig vondt. Ikke gjør det. Rumpehullet må myknes opp. Han tok den rett fra ræva og inn i fitta. Fikk urinveisinfeksjon. Uff, den tissen er så sensitiv. Får jo bare litt snørre der, så får du urinveisinfeksjon. Altså, det er, ja. Så utrolig kleint. Han bevegde seg 0,001 km i timen og ignorerte meg når jeg ga tips. Han ble vel snurta sikkert for at du skulle gi han tips. Tissa på meg, og det verste av alt var at han ikke sa noe. Så begge bare blir liggende der og bare, oi, er det tiss eller er det? Kanskje han trodde du skulle vært da? Man lukte jo kanskje forskjellen. Kjente ikke at den var inne, og han stønna, ble sliten i hoftene. Å, jeg ble sliten i hoftene. Å, fy faen, så turn off. Vi lå på en fest, så kom han, og jeg ble hentet, trynet ned til bilen, og så rant det ut i setet. Jo! Hadde et one night stand med en gutt etter fylla. Sexen var bra, men på morgenen så våkner vi at foreldrene hans kom hjem. Så jeg må kaste på meg klærne og hoppe til et vindu. I vindueskarmen var det en spiker, og i det jeg hopper så hekter buksa seg fast og revner fullstendig opp. Han ropte ut,
ut av vinduet og spurte om det går bra, men jeg for flau, så jeg bare ignorerte han og løper vekk for å finne en taxi. Åh, gud av meg! Men hvorfor det så mange av disse gutta som bor hjemme? Og jeg tenker sånn, ja ja, ok, man har sine grunner til å bo hjemme, men hvorfor tar man med seg et one night stand hjem til foreldrene sine? Altså, men det som en sånn film hvor man hopper ut av vinduet og så havner man på taket på garasjen og så må man hoppe ned på gresset og så løper man med skoene i hånda og jeg bare ser for meg hele det der, herregud. Møtte en fra Tinder, og han viste seg å være catfish, og var en helt annen enn jeg trodde. Jeg ble selv om, og han skulle vise fram leketøy han og eksen hadde brukt. Måtte sove over, så dro så tidlig som mulig på morgenen. Superkleint. Så utrolig spesielt. Vise fram sexleketøy som han og eksen har brukt. Hvem faen gjør sånt? Søstren hans kastet meg ut midt på natta, og sto og kalte meg hore. Var midt i sexen. Sexen. Det er sånn man skriver sex på TikTok, er det ikke det? For å ikke bli bandet eller noe sånt. Hvem gjør sånn? What the fuck? Han legit pissa inni meg. Trodde han kom, ikke sant? Fikk sykt klø i flere dager. Måtte få antibiotika. Herregud, det her så sykt. Ok, what the fuck? Han spurte om han kunne være på toppen fordi jeg var så tung. Altså, enkelte folk bruker faen ikke huset sitt. Altså, dama slash eksen kom og banket på soveromsdøren. Håper for guds skyld var eksen. Men allikevel, det jo forbannet kleint da, når man, å gud, tok han 17 sekunder, og så klagde han etter fordi jeg månet ikke. Du rekker jo ikke å synes det digg etter 17 sekunder. Altså, enkelte mannfolk? Nei, gud. Brakk meg nesten av ånden hans mens vi klinte og holdt på. Vet du hva? Altså, dårlig ånde, det det verste. Jeg bare sitter og snakker med en person som har dårlig ånde. Jeg kunne aldri forestilt meg hvordan det hadde vært å kline med en person med dårlig. Å fy faen. Lå med en jeg ikke visste hadde protese på beinet. Sexen var bra da, men ikke snakket etterpå. Når jeg hører ordet beinprotese, så tenker jeg bare på en scene i Friends hvor Joey har sex med en dame som har beinprotese. Og så ender det opp med at han kaster beinet hennes på, i ovnen for å fyre, fordi han trodde det var en planke. Han trodde det var ved da, liksom. Lette etter busstider mens han holdt på. Utena, da kan det jo ikke ha vært særlig bra. Åh, Gud. Skulle til en fyr som var alene i en venn sin leilighet. Vi purte, så hører jeg latter ifra soverommet ved siden av. Oh no. En jeg gikk på ungdomsskolen med, kjente han fra før, og i voksen alder møtte han på fest. Hadde sex, våknet opp ved siden av han, dro hjem. Endte med at han fortalte hele familien sin om det. Moren ville vi skulle bli kjærester, møtte han aldri igjen, men moren liker alle bildene mine med hjertet. Og kommenterer enda etter flere år. Åh gud, her det en mor som gjerne vil ha en kjæreste til sin sønn. Altså foreldre, de skjønner jo ingenting. Han kom i bokseren før vi fikk starta. Fyren kunne faen ikke fingre, blødde som faen og hadde sår på innsiden. Oh! Det en sånn regel, det sånn, man skal suge en gutt, ikke bruk tennene. Når man skal fingre en jente, ikke ha negler, fordi don't. Hun begynte å tisse på meg uten forvarsel. Er du sikker på at det var tiss? Det kan ha vært squirting da. Hadde med meg en jente hjem, hun spydde og tisset ned hele senga mi. Tok skylda, haha. Åh. Fikk klamma, not worth it. Nei. Derfor bruker man kondoms. Mista jomfrudommen. Kvelden etter endte jeg opp med å pule to forskjellige i skogen. Girl! Han gadd ingenting. Han bare forventet at jeg skulle kle av meg og ri han. Nei. Nei! Det er ikke lov. Han tok den i toeren uten forvarsel, dreit på meg, skjedde ute på en kafé midt på natta, unngått han siden. Hæ? Det skjedde på en kafé? På natta? Var det en døgn oppe i kafé, eller hva, hvordan fikk du uteserveringen, liksom? Var det bordet der? Og... jeg får det ikke til å funke. Hæ? På fest, en av gutta var uheldig og helte drikke over meg. Vi endte opp i senga, og han kømmet meg i øyet, fikk det utslettet dagen etter, fant ut at det var halvbroren min. Skummelt å være full. Ja, det kan du si. Ja? Du var så stille her. Ja, jeg hørte at du kom, og så tenkte jeg sånn... åh, det er da flaut. Hvorfor skal du se det som om du skal på safari? Nei, vet du hva? Nei, men så sier det. Og så begynte jeg videoen. Og så begynte jeg videoen med å si sånn der at han driver og mobber meg fordi ser det som om jeg skal på safari. Nei, men jeg tenker at jeg gir meg der. Det var veldig, veldig gøy. Jeg håper på å lage en del 2. Det hadde vært morsomt. Så hvis du vil det, husk å gi videoen en tommel opp. Neste video blir en under dyna med jordmor, bare sånn at dere vet det. Den kommer på tirsdag. Gled dere, jeg gleder meg sykt mye. Jeg håper i hvert fall at dere likte videoen. Hvis dere gjorde det, husk å gi den en tommel opp. Husk også å abonner på kanalen min. Jeg har snart 100 000, da blir jeg kjempeglad. Yes, men vi snakkes i neste video. Ha det!